Hallo Jytte, velkommen tilbake til Ikke vil spille Final Fantasy 7. Vi har kommet oss tilbake nå, pilaren står fortsatt, men her er det mye kaos og gunfire og ting som foregår. Så yes ass, Wedge falt ned fra pilaren. Hør på hvordan det kommer til å gå med hvordan det kommer til å gå. Men nok et save point her, for nå er det da fra liksom fredelig Train Graveyard og rett inn i kaos og sånn. Så vi får, hvis Barrett og alle de andre er oppe der, så får vi skynde oss oppover og se om vi kan bidra. Men mens Iris blir igjen og får evakuert Merlin og Wedge, kanskje hjulpet han og sånn. Så får jeg oppgradert litt items på folk her også. Men det her kan jo se litt stygt ut, egentlig. Virker som... Mange av teammembers var det her blitt ganske heftig skadet. Nå har vi nye fiender igjen da, robot... Hva slags roboter, lufthelikopterting. Eller i hvert fall, de hadde propell, altså de kunne fly. Så yes, Shinra har jo faktisk planlagt å sprenge hele pilaren, og både da på en måte ødelegge alt av by som er i sektor 7 over, som da vil falle, det er jo støtten til det, som da vil falle rasende, så alle dør jo der, og i tillegg så vil det da ramle over de som er i slummen under, så da dør jo de også. Så det er ganske sånn her overkill. Thank you.
Ja, noen fiender er blitt ganske heftige etter hvert. Litt usikker på om det egentlig var Bolt eller Ice som ville funka best på de der, for jeg tror egentlig at det ikke var roboter. Jeg tror det var folk med en propell i hånda eller noe sånt. Der er Jesse også. Da ser jo riktig, så ser ikke det helt bra ut. Men der driver Barrett opp på toppen da. Ice funket faktisk litt bedre. Så dette er Reno, som vi møtte da han var ute etter Iris tidligere. Så nå også for så vidt det her neste boss fight. Med en litt sånn irriterende ability, Pyramid, som da blokkerer en person, og en må, for å få den løs, så kan man da attacke en party member for å knuse pyramiden, liksom. Som er liksom tvunget til å ta damage. Så det blir jo bare å attacke, og så får man pyramid, og så må man attacke seg selv og sånn. Vi kan jo prøve en demi her, men den gjorde ikke så mye. Sikkert ikke i bossfights, tenker jeg, eller i hvert fall ikke den bossfighten her. Thank you.
Han sender Pyramid ganske ofte, så det blir liksom en ekstra distraksjon om å drive oss og fjerne den hele tiden. Men der stakk han av, så... Nå må vi prøve å stoppe bomben, da. Ja. Så Iris har blitt kidnappet her. Det var jo uheldig, men nå er kanskje første prioritet å stikke av. Før alt raser sammen her. Jeg får nesten håpe at folk er under så mange som mulig er evakuert. Og for så vidt opp på toppen nå. Men da skal jeg avslutte denne episoden her etter cutscene nå. Så fortsetter vi neste episode.